flaut noen gang. Du hører på Radioresepsjonen. Spesial på P3. Roink! Ramas! Velkommen til Radioresepsjonen, eller RR som det også kalles på folkemunne. Tore Sagen, er du på plass? Nei, jeg er ikke det. Jeg sitter i solveggen og drikker eplemost, mens jeg smører inn kroppen min med alpefett. Valpefett, mener jeg, unnskyld. Nettopp. Smører med valpefett. Det er greit. Det er påskeuke, og vi har tatt en liten påskeferie. Det du hører akkurat nå, det er et såkalt opptak. Opptak i radiobransjen. Men det betyr ikke at ikke du skal få lov til å kose deg med Radioresepsjonen frem til klokka blir 12 uansett. Så vi har spilt inn noen sketsjer og noen forskjellige stikks. Men det er lenge siden. Stikk, som vi kaller det på radiobransjen. Så kos deg med det frem til klokka blir 12. God palme onsdag. God palme onsdag. God palme onsdag. Radioresepsjonen. Hallo, det er Tore. Toremann, det er søstra de som ringer deg. Hallo! Hei, Trude. Alt vel? Ja, her er helt på det jevne. Jeg er som vanlig. Skal til frisørdommen for å bleike ut noe ettervekst senere i dag, da. Ser ikke ut, vet du. Oppdaget noe grå hår. Ja, da. Begynner å bli gammel kjæring, jeg, vet du. Akkurat, ja. Jeg sa jeg begynner å bli gammel kjæring, jeg, vet du, eller? Nei, da trodde du er jo ikke 40 engang, du. Du er fortsatt ung og sprek. Nei, slapp av deg, du, Tormann. Er vel ikke så ung og sprek, vel? Nei, du holder deg godt, du, da. Slapp av meg, Tormann. I faen, noen ganger så tenker jeg tilbake på gamle dager. Jeg var veldreid og tagbar som bare faen, både i fyll og edre tilstand, jeg. Jeg trengte ikke å be to ganger for å få meg noe. Alle gutta ville renne raperne i meg 24/7. Trude the Body Sagen kalte meg i gamle dager. Å, ja! Trude the Body Sagen, er det sant? For det husker ikke jeg, altså. Nei, det var vel i 4. eller 5. klasse på barneskolen at de kalte meg for The Body. Det var da jeg var biologisk på topp, vet du. Det var fordi jeg var så tidlig utviklet det. Hadde de flotteste melkehvite brøda du kan tenke deg, Tormann. Alle på skolen kalte meg The Body. Alle lærere, rektor kalte meg The Body. Til og med tannhelsetjenesten kalte meg The Body. Kan The Body komme til skoletannlegen? Å ja da, The Body kan komme til tannlegen, skal jeg si deg. Akrobat, ja. Jeg var jo ikke noen skolelys akkurat, men jeg husker da jeg gikk ut av 8. husker jeg. Da hadde jeg dritbra karakterer. Måtte jo slutte med det da, fikk jo så dårlig emalje av det. Say no more. Ja, nei, det trenger jeg ikke å vite. Å ja, Tormann, det er mye du ikke vet om meg, skjønner du. Visste du at jeg har vært med i en kineser gangbanga? Hva er det for noe? Det er en gangbang med masse kinesere, vel? Fy fader, Tore, jeg er fortsatt verpesjuk, ja, men jeg har bare blødd som bare rakkeren de siste dagene. Jeg vet ikke hva som skjer med meg. Nei, jeg skjønner ikke hvorfor du har så lyst på barn for tiden. Nei, det er rart med det, vet du, når du subber ned på babyland der med alle barnevognene og alle nære andre barnet dritten, så får du eggstokkene til å jobbe overtime. Det er ikke selv ungen jeg er så dritt av hypp på, Tore, man. Jeg er mer hypp på å bli milf. Åja, og så kan du ikke bli milf hvis du ikke har barn. Du er så glup at det, Tore, man. Du burde fått Nobels glupetspris, du. Nei, da, herregud. Nei. Og ellers, hva tror du? 15% på babyland, tyrkeren lever, fått jobb ned på Mekkeren nå da, skiftleder og greier, så han driver og sklir rundt ned på Lindebergsenteret og gøgger i vaniljemilksjeiken til Drabantbykidsa. Ja, Ømer får vel sparken snart også. Man har en avtale med en kompis og smugler over et par hockeybagger med katt da, fra Amsterdam, så sånn går det dagene da. Ja, ja, det er bra det. Har skylt ned et par bretten med flunnipan, barbital, sopiklon, immovan med Smirnoff Ice nå da, så jeg begynner å bli litt surret der jeg ligger. Ja. Det er på pompe klokka 3, men du kan jo kjøpe noen familie deg og seasoning mix, og et par flasker med Pepsi Max, så kan vi se Farmen og Sirkusliv i kveld. Gjør deg en hel aften ut der, Tore, man. Det kan vi gjøre, vet du. Ja, så koselig å se deg etterpå da, Tore. Ja, ja, men da ses vi. Ha det, vet du. Ha det, Trude. Du er broren min, du. Ja. Ha det, Tore. Ha det. Ha det. Radioresepsjonen. Post, post, post. Radioresepsjonens postkasse. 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 Det er et ganske vanskelig problem som Jon the Fisherman har sendt inn. Hei, Jon the Fisherman. Hei, og vi får bare håpe at enten noen her eller lytterne har kompetanse på området. Mm. For spørsmålet lyder som følger. Hvis en mann blir voldtatt av en kvinne, og kvinnen bærer frem et barn som følge av dette, må da denne stakkars barnefaren betale barnebidrag? Og det synes jeg er et veldig interessant spørsmål. Ja, vet du hva? Det er kjempeinteressant. Det er et dilemma, rett og slett. Men jeg dilemma, håper ikke at noen har kompetanse på dette feltet. Jeg håper at noen har kompetanse på dette feltet. Du kan ikke håpe at noen ikke har kompetanse. Jeg mente erfaring. Det er det som driver veldig erfaring. Jeg mente erfaring. Erfaring og kompetanse er noe annet. Ja, det, ja. Jeg vil jo håpe da at... Svar du, Tore?
Jeg svarer på det, jeg tror at man kan få en i retten, altså et eller annet, en skriftlig erklæring på at du slipper å betale barnebidrag fordi du har blitt voldtatt. Nei, fordi du har voldtatt. Nei, fordi du har blitt voldtatt. Mannen hadde blitt voldtatt. Ja, og så bærer da kvinnen frem barnet. Å, mannen har blitt voldtatt. Nå må vi begynne å høre etter. Jeg beklager. Dette er så flaut noen ganger. Ja, ok. Så jeg tror at, du skal ikke bekymre deg for mye, Jon. Jeg tror at dette går bra, og at retten kommer til å gi medhold til deg, og at du da slipper å betale barnebidrag. Men jeg synes det er interessant også hvis en mann voldtar en kvinne, og så velger hun da allikevel å bære fram barnet, må han da betale barnebidrag? Han må betale dobbelt barnebidrag. For han har vært så slem i tillegg til å være far. Så dobbelt barnebidrag, da skal samvittigheten være rein. Men da får du godt med penger også da. Jo da. Han bør kastreres også. Ja. Og så bør man spille pingpong med testiklene. Nå må vi tenke litt, altså det er greit at voldtekt er en grusom handling og så videre, men nå må vi tenke på rettssikkerheten til voldtektsforbryter også. Mm. Vær så snill. Alle har rett på rettssikkerhet. Ikke begynn med det gammelmanns nakkeskudd og den gamle skolen som du... Skal ikke skyte du folk har for lite utdannelse. Skal vi skyte lommemannen, er det du vil? Det... Vil du skyte lommemannen? Og hva jeg vil, er ikke interessant her. Jo, det er faktisk veldig interessant for å på en måte skjønne hva slags person du egentlig er. Ja, han skal jo gjennom en rettssak. Hvis han skal jo gjennom en rettssak. Ok, han har tuklet da med 150... Nei, jeg vil ikke svare på dette spørsmålet. Han har tuklet med 150 barn. Han har hatt hendene nedi lomma si. Hvis han har det? Ja. Ok, kan du ikke gi et tegn til oss her i redaksjonen? Vi spør deg. Tommel opp hvis han skytes, tommel ned hvis du vil at han skal få leve. Men skal dere si hva jeg gjør da? Nei, vi skal ikke si noe ting. Nei. Ja. Kan dere lure hva, om tommelen gikk opp eller ned? La oss si det sånn, Bjarte er litt strengere enn det norske rettssystemet. Ja. Ok, kan man slakte storfe med en ball, er det noen som har spurt om her? Jeg føler at det er et slags lurespørsmål, at ball er et gammelt instrument som ble brukt helt fra vikingtida til å slakte storfe, så jeg svarer ja. Nei, det er ikke jettekonkurranse dette her. Men hvis det er en tennisball, så vil jeg tro at det går an. Da tror jeg det ville stått tennisball. Jeg tror hvis det er en tennisball av bronsje, så tror jeg du, hvis du kaster hardt nok, så tror jeg du skal klare å drepe storfe med en ball. Jeg tenkte å stappe ballen ned i halsen, jeg. Akkurat som du vil gjøre med lommemannen. Jeg sa ikke akkurat det. Du har ikke sagt noen ting om lommemannen. Hvordan synes du lommemannen skal dø, Bjørte? Nei, oi nei, unnskyld. Nei, jeg vet ikke. Eller ikke dø. Ja, jeg tror helt klart at man kan slakte storfe med ball. Det er vi enige om her, Bjørte. Ja. Ingvild, hun er 17 år. Hei, 17 år. Og er født i stjernetegnet fisk. Du er veldig glad i den alderen. Nei, jeg bare klapte feil at hun har blitt sånn. Så kan vi skyte deg i slutten av sendingen. Ja. Kan man ta skade av å skylle munnen med fluorskyllevann lenger enn ett minutt, som det står på flasken? Og ja, det tror jeg. Jeg tror at man kan, at man blottlegger tannkjøttet sitt for bakterieinfeksjoner, for det er jo åpen slimhud man har inni munnen der, så vær litt forsiktig med å bruke fluorskyllevann for lenge. Ja, for det som er faktum, hvis du skyller for mye, ikke for lenge, men for mye hvis du holder på med det hver eneste dag, morgen og kveld, og skyller for mye med sånt skyllevann, så ødelegger du bakteriefloraen i munnen, og det er ikke noe smart. Nei. Det er det samme som Steinar gjør med sitt underliv hver morgen. Han renser det kjemisk for bakterier og den naturlige bakteriefloraen, og dermed så blottlegger han da leven sitt for infeksjoner. Ja. Er det Plumbo du bruker, Steinar? Nei, jeg bruker vanlig lande for liten, lande for stor. Ja, det er stort sett for liten da, regner jeg med. Akkurat i dusjsituasjoner så er det for oss liten, ja. Å, ja. Radioresepsjons parodispalte. Det er en stor glede og ære for oss her i radioresepsjonen å ønske velkommen barne- og likestillingsminister Manuela Ramin Osmundsen. Velkommen. Tusen takk for det. Det er veldig hyggelig å være her i dag. Jeg vil ikke den gjøre radiostudio, for jeg er trives best for fjernsyn. Hva sa du? Jeg sier jeg trives best på fjernsyn, monsieur. Akkurat. Fortell litt om deg selv, Manuela. Du er jo i vinden nå. Jeg er i vinden, men vil du vite om barndom, eller hva som skjer nå? Ja, fortell om barndommen din. Jeg er oppvokst på fransk Guinea. Der fikk jeg min hudfarg. Ny Guinea? Papua Ny Guinea, sier jeg det. Fransk Papua Ny Guinea. Ikke gammel.
Nei, en ny, helt ny kineser flyttet jeg til Paris, hvor jeg var oppvokst og lærte faget diplomati. Og så flyttet jeg til Norge for å ta overstyringen av landet. Hvor lærte du å juge? Det lærte jeg på Universitet de Paris Diplomatikk. Akkurat. Der utdanner de løgnere, altså. Ja, det riktig, mann! Er dette satire? Ja, det kunne godt si sylskarp satire. Jeg i vinden nå, for jeg har ansett min beste venninne i høyledende stilling. Og det kontroversielt, for jeg ljuger om det først, og så innrømmer jeg det etterpå. Ja, men du har jo sagt at du har truffet henne i et sånt nettverk. Har jeg sagt det? Jeg truffet henne i nettverk? Jeg har aldri sagt det. Jeg gammel venninne okay. Meg fra studentforeningene. Men du med i et sånt kvinnenettverk, du ikke det? Ja, det stemmer. Ja. Hva men, gjør dere der? Snakker om feministting og lufter, ting som handler om kvinnefrigjøring. Men jeg lurer på, dere, altså, hva en venn, lurer jeg litt på, fordi det har vist at dere har vært hjemme hos hverandre og feiret. Stemmer. Ja, men har dere, altså, vil du kalle deg venn med Ida Hjorte Krabi? Ida Hjorte Krabi min beste venninne. Ja. Eller beste venninne, vi har studert sammen, vi har møtt gutter, delt alt gjennom alle år, og nå gir jeg henne gratis stilling. Har du kyssa? Jeg vil kyssa litt i studietiden, bare for å tirre guttene. Hvorfor har du så kort hår? Fordi det uhåndterlig og kruset hvis det langt. Akkurat. Det noe mer du lurer på meg? Eller det noe mer du lurer på? Vi har vel slått fast at det satire, så det egentlig ikke noe mer jeg lurer på. Så parodi over? Parodi over. Tusen takk. Fantastisk. Den nye formen på det synes jeg fungerer helt uforklagelig. Ja, den er veldig mye altså mer radiovennlig, vil jeg si. Ja, veldig mer typisk radio. Kanskje litt gammeldags, men allikevel det fungerer. Jeg var imponert over hvor likt det var. Ja, du synes det? Ja, det synes jeg det var. Veldig lett å parodiere. Ja. Jeg lukket øynene, så du har lukket øynene. Ja, det så du jo. Da tenkte jeg, da så jeg for meg. Jeg trodde du skulle besvime meg, men at du var bare for å se. Ja, når jeg lukker øynene, så tar jeg først øynene opp i hjernen. Ja. Og så, ja. Ta en kikk opp i hjernen. Men er det ternekast på dette? Eller? Ja, jeg tror det er ternekast på det. Du får fire. En så det var ikke bedre? Fire. Nei, men fire skal du være fornøyd med. Ja, fire selger ikke, fire. Vet du. Nei. Du skriver femmer av meg da. Så. Ja, men så kult. Det kan man skrive på DVD-en, liksom. På? DVD-en hvis jeg gir ut eller CD-en. Åja, du skriver på CV-en, ja. Så DVD-CV. Nei. Er det ny format, det er DVD? CV-en. Uff, var det humor? Du merker at jeg har drukket 3 kopper kaffe i dag. Ja. Ikke lurt. Lukke øynene, gjør du også. Takk for at, takk for parodien. Bare hyggelig. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Postkasser! Radioresepsjons! Postkasser! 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 Radioresepsjons! Postkasse! Det er svært mange interessante spørsmål som kommer inn til postkassa i dag. Postkassa i dag. Postkassa i dag. Og la oss begynne med et spørsmål fra en som jeg mistenker er noe sexy-lubben, eller rett og slett kanskje litt fet. Ja, er det en gutt eller jente dette? Det tror jeg er, det er en gutt. Ja. Du kan også si godt stappet. Godt stappet. Mm. Han er pakket selv, ja. Han kaller seg Lubboy. Hei, Lubboy. Det er vanskelig å si, men hvis du skal si Lubboy. Bra. Mm. Han spør, er det mulig å få Lubb til å gå vekk uten å måtte trene eller begynne med en diet? Ja, det er et godt spørsmål, for jeg har alltid lurt på, når du ser de der TV-reklamene på TV-shop. Og du har lurt på dette du også? Ja, for når du kan legge sånne ting på magen som du klistrer på, som vibrerer og sånne greier, så påstår de at det er like bra som trening. Ja. Stemmer dette? Hva tror du selv? Jeg tror vel egentlig ikke, men de virker så overbevist. Visende. Ja, det er damer, spreke damer i bikini. Kanskje noen av de deiligste damene i verden, ja. Som har fått kroppen sin på grunn av dette. Ja. Ja. Mm. Men jeg har ikke prøvd det selv, og vi har jo alle litt lubbe her i radioresepsjonen. Jeg er kanskje den som har mest av det lubbe. Men jeg tror ikke noe på den type altså, teknologi, at man kan sette på seg små sånne elektriske impulsting, og så blir man slank av den grunnen. Det tror jeg ikke går. Jeg synes det er et vanskelig spørsmål, fordi at i utgangspunktet så er det vel umulig å miste lubb hvis man da ikke endrer diet eller trener mer enn man vanligvis gjør. Ja, nei, men det finnes jo alternativer altså å sage det vekk, som man har sett på dokumentarer på TV Norge. Man bruker en tynn stikksag, ja. Og så legger man seg da på en benk, ja. Og så sager man bare sideflesket av kroppen sin. Men det må sies å være ekstremt drastisk. Det er jo ja, kanskje det... ikke, altså jeg føler at Lubboy her ikke vil gå så drastisk til verk. Han vil ikke engang legge om dieten sin for å gå ned i vekt. Hvorfor skal han legge seg da under sagen? Ja, men jeg har hørt også at det er noen som påstår, og det er ikke sant, at de hvis du tenker
tenker intenst på at, at du skal gå ned I vekt, og at du trener, eller du tenker treningen I hodet, så skal man bli tynnere. Det ikke rart du tror på Gud, for å si det sånn. Nei, det, nå, nå du fryktelig naiv. Du kan ikke tenke på trening og gå ned I vekt. Det, vet du hva, det noe av det, kanskje noe av det dummeste jeg har vært i hele, hele mitt liv. Ja. Så kan du tenke på jobb, og så får du lønn. Er det sånn det skal være? Ja, var du så tenke på mat, så blir du mett, var det ja. Var det du sa? Ja, men... jeg hørte ikke sånn. Nei, jeg skjønte det. Ja, men jeg har sett en krigsfilm der de, liksom, der de satt I sånn fangeleir, og så tenkte de på mat hele tiden. Ja, man blir ganske gjerne også. Ja, de ikke sånn, de la vel ikke på seg. Nei, det gjorde ikke. Men det å sitte I fangeleir og det å leve et vanlig liv I den vestlige verden to helt forskjellige ting. I fangeleir så har du det jævlig hele tiden. Ja. Men der går du også ned I vekt. Ja, men det fordi du har endret diett. Ja, det sant. Mm. Dessverre, Lubboy, du må nok enten endre diett og begynne å trene, eller gjøre begge deler. Hvor har det blitt av Punta Quinte? Hans invite eier kunne lure og finte. Jo, han henger og dingler I et tre. Hans hvite eier vil ha ro og fred. Barillibibba, baralitytabappe. Barulaten supertitapøpa. Ja, nå det en stund siden jeg var med og rydde I min fars garasje. Men uansett, der I garasjen fant jeg for en tid tilbake en gammel plate min bestefar hadde spilt inn I sin ungdom. På coveret var det bildet av en ung herre I hvit dress. Han hadde malt halvansiktet sitt svart og satt ved et hvitt piano og røykte en sigarett med langt munnstykke. Over bildet stod det skrevet «Ragtime-kongen Walter Tjøstheim synger grovkornede negersanger». «Når jeg hviler mitt ansikt mellom dine svarte skinker, ser jeg at negre med toalettpapir flinke. Ja, jeg klar for å ta deg et tak, når alt så svart og blankt her bak. Barillerita, pipit, nudelita, nudelitidelitid. Før min bestefar, Walter Tjøstheim, slo gjennom med sin første og siste ragtime-plate, importerte han sjokolade. Polsk sjokolade var på den tiden noe av det ypperste på godterifronten, og Walter Tjøstheim gikk ikke av veien for å reklamere for sine produkter I sine tekster, selv om det var strengt forbudt på den tiden. Og den gang som nå, regnes polsk sjokolade som mye bedre enn polsk mat. Hei lille pike, hva har du lyst på? Ja, alt gratis, så da har du råd. Hva med sprengkopp negermamba som sier pang? Etterpå blir det premie en mandelstang. Mange har spurt meg, eller noen, eller jeg har spurt meg selv, burde ikke Ragtime-kongens plate med grovkornede negersanger gis ut på nytt I dag, I en såkalt remastered utgave? Mitt personlige svar på det spørsmålet ja. Men jeg ikke sikker på om tiden moden for å ta opp dette spørsmålet med min far, som tross alt sitter på rettighetene til Walter Tjøstheims tekst og musikk I dag. Tante Tabita har store meloner. De strutter og de peker på meg som store svarte kanoner. Skyt meg, Tante Tabita. Senk meg med dine svarte kanoner. Du hører på radioresepsjonen spesial på P3. Hva vil du helst være? Vil du hatt det? Herregud, får du en søk problem til deg? Nei, fy faen. Det vanskelig, ass. Det noe sikkert på. Må jeg velge den ene? Dilemmas! I radioresepsjonen. Hei! Har du lyst til å åpne med et dilemma, Toremann? Jo, det har jeg. Det fra Lotta, Sigrid, Ellen og nøtteallergi Vibeke. Hei, alle sammen. Hallo, gjengen. De har følgende dilemma. Innover sveis på hodet, hårrøttene feil vei, eller en ukes hyttetur med psykologistudentenes kor Kling Kokos. Scrolling 24-7. Det hørtes først ut som et trilemma, for du tenkte sånn, altså, ja, det sant det. Innover sveis på hodet, hårrøttene feil vei, eller en ukes hyttetur med psykologistudentenes kor Kling Kokos. Scrolling 24-7. Mm. Men det der med håret det samme, ikke sant? Det ikke to alternativer der. Nei, det stemmer. Jeg innover hår helt klart psykologikor, altså være sammen med psykologistudenter en hel uke. Mm. Uansett om de synger eller ikke, tror jeg vil være et rent mareritt for meg personlig. Men da vil du være dust på håret forever? Forever vil jeg være dust på håret, helt klart forever. Men det går, altså selv om, hvis man har sett en hårsekk noen gang, altså hvis man har nøkket ut sitt eget hår eller skjegg, Ja, det har jeg gjort rett som det. Ja, så ser du at det en litt sånn...
hårroten ikke så flott. Nei. Den på en måte litt sånn innsatt med en slags fett hinne. Mm. Og da må man ha da sånn fett hinnehår. Du vil jo da få også... men ja. Det vil du ha vil da. Veldig, jeg vil ha det. Du vil jo få veldig tungt hår da. Det vil jo ligge... Altså, for da blir jo håret tyngst ytterst, og det er jo helt uvanlig. Men det er litt, ja, det er litt rått det da. Ja, det er kanskje det. Men samtidig så må jeg si at det er jo ingen her i radioresepsjonen som har noen form for formell utdannelse utover videregående skole, og Bjarte har kanskje vidt det. Mm. Han har ikke det. Og vi er jo da naturlig nok sterke motstandere av akademia, og i det hele tatt det å ta seg høyere en høyere utdanning. Ja. Så, og folkene som tar høyere utdanning har vi selvfølgelig i hvert fall ikke noe til overs for. Nei. Så vi ville selvfølgelig hatt hårrøttene feil vei. Ja, helt klart. Jeg må si at jeg uenig der. Du respekterer folk som har høyere utdanning. Nå prøvde jeg å snakke på vegne av hele resepsjonen. Det var noe av det dummeste jeg har gjort. Det var ikke noe. Hva er det du ikke er enig i? Jeg tenker hvis det skulle vært sånn dust på håret for alltid, så... Uten utdannelse? Uten utdannelse, ja. Mm. Så ville jeg heller vært sammen med det koret, altså en uke. Ja, det er studenter da. Ja, de har på seg sixpence og eplenikkers. Ja, men noen har... Det høres ut som mange studiner siden det, altså denne, dette dilemmaet kommer da fra fire jenter. Ja, men de nevner ikke noe om at de selv er med i koret. Kanskje de bare er noen tolvårige jenter som synes at det er et kult kor? Ja. Ah, ja, det kan hende. Nei, jeg blir med kor jeg en uke. Ok, så da står vi ikke på det som jeg sa da, som egentlig var et manifest for hele redaksjonen. Nei. Så da, kjempefint Bjørte. Skal du bli gjennomanalysert du da, dette koret? Ja. Det blir moro, vet du. Det blir moro, vet du. Det kan bli fint, det. Da slipper du betale for det, gå til psykolog og sånt. Ja, for du betaler ganske mye. Du har jo ganske store psykologregninger. Ja, det. Jeg går litt tilbake på det der med at jeg er imot høyere utdanning, for jeg synes jo det er flaks at man har leger, for eksempel. Ja, så bra da at jeg tok for meg hele redaksjonen og jeg la min utredning om dette. Jeg tenker at det er litt sånn skummelt hvis alle hadde hatt like litt utdanning som skummelt, oss. Skummelt, ja. Det hadde vært helt jævlig. Ja, men så hadde det vært skummelt, fordi det hadde sikkert det hadde dukket opp tusenvis av små, dumme radioprogrammer, og da hadde vi fått en enorm konkurranse, ja. Og kanskje vi ikke engang hadde vært det beste radioprogrammet lenger. Ja, man sier jo at det er krig og roligheter, fordi folk mangler utdannelse i forskjellige land, men det er klart at de blir ikke noe kloke når de tror at ris kommer fra himmelen, for eksempel. Ja, men jeg tror de mest begynner å krige fordi de har ikke penger og ikke har jobb. Det er ikke sant, og de har ikke noe med utdanning. Nei, jobb får du det uansett. Ikke sant, ikke sant. Men det er grunn rart at du plutselig fremstår som en slags pressetalsmann og, ja, det var veldig rart det, for programmet. Du skal ikke engang jobbe i programmet. Det er bare tekniker. Ja, det er det. Jeg tar meg friheter, jeg gjør det altså. Jeg har lyst til å ta et her fra en anonym, dessverre. Skriv navn og gjerne alder, kjønn hvis navnet er uklart, og stjernetegn. Og gjerne også i hvilket kinesisk årsgruppe du er født i. Ja, det kan ikke vi kontrollere uansett. Takk, skriv gjerne og litt om utdannelse og sånn også. Ja, hvis du synes det er spennende. Tatovere Hitler stort på brystet eller Jesus midt i panna? Jeg ville tatovert Jesus i panna. Jeg ville tatt Hitler stort på brystet. Ikke fordi jeg tillegger han, men jeg har ofte noe på meg som heter klær, og da kan man skjule at man har tatovert Hitler ja, på brystet. Da måtte du tatovert det ganske langt ned på brystet, Steiner, for du går ofte i singlet, og da kunne du sett på... rett over navaren, kanskje? Hitler rett over navaren, i en bue over navaren. Man måtte få munnen til Hitler da, akkurat på navaren, så ser det som han sier... Ja, du tenkte... Det var morsomt! Barten like over navaren, da. Jeg så for... jeg så for meg at det skulle bare stå Hitler, eller Jesus. Ja, så du så for deg at det var ansiktet av Hitler. Ja, for det... Ok. Ja, akkurat det, for det er bare navnet til Hitler, da. Ja, jeg så for fjeset hans, altså. Jeg rart ikke så for, så for meg hele kroppen hans, egentlig. Bare fjeset. Hva er navnet her, altså? Da, hvis det er bare navnet, ja, da kanskje jeg skal gå for Jesus i panna, gitt. Det kan jo være farlig, og hvis du får en slags relief på det, at hvis du har på deg en tynn t-skjorte, så vil du kunne se at det står Hitler på magen din. Ja, det er jo det. Da får jeg sørge for å ha litt gode, tjukke singleter, da. Ja, det har du jo. Det, ja, og eventuelt ha i litt mørke farger, sånn at man, det er vanskeligere å se gjennom. Lurt. Men Bjørte, du går for Jesus i panna, eller? Jeg går for Hitler på brystet. På brystet, ja. Ja. Jeg går for Hitler i panna, hvis det er mulig. Det er dessverre ikke en option. Da blir det et trilemma igjen, og det er ikke det vi driver med her. Nei, det stemmer det. har du flere av dere? Jeg har et egg. Fra Espen, han lurer på hva vi ville valgt av halveis usynlig, eller du kunne fly sånn halveis. Og du kan, jeg kan se veggen på andre siden av deg, men jeg ser også deg, på en måte. Ja, man flyr litt som en høne flyr. Er det sammenligning som passer? Ja, det var høne kan vel ikke fly det helt. Ja, men de prøver veldig. De prøver, ja. Ja, og frakser litt i den. De frakser litt, det gjør de. Men er det sånn at, der bare har jeg et spørsmål, så får du avgjøre, siden du tok opp dilemma. Hvis, altså kan man fly så godt at man kan kaste seg ut for en klippe og lande greit, liksom? Ja, lande helt greit.
Du, ikke for klippet, men... herregud, herregud, men så klarer du det akkurat. Nei, du, hvis du kaster deg ut fra en skråning, en lang, lang skråning. Og det som en hangglider, dette. Ja, ja. En hangglider tror jeg går bra da. Ja, det er jo ok. Hvordan, for jeg skjønner ikke hvordan du flyr. Hva det du mener at du... Altså, du kan ikke fly godt nok til at... Du kan hoppe ut... La meg snakke ferdig. Ja. For en gang skyld. Du kan ikke hoppe ut for et stup og lande overleit, det det du sier. Altså, kan du ikke fly så bra engang? Nei, da flyr du jo steinbra hvis du kan kaste deg ut feil. Nei, da klarer du bare å ta av for selve smellet. Jeg tror poenget at man ikke kan lette fra bakken. Å, ja, ok. Og det det slags fallskjermfunksjon. Akkurat. Men halvveis usynlig, hva tjener man på det? Det halve kroppen delt vertikalt, horisontalt? Eller det, tror jeg ikke. Eller er det bare litt usynlig at du syns en del? Du syns 50% da. Akkurat det. Jeg tror at det sånn halvveis, at det, hvis det litt sånn dårlig lys, hvis det sånn halvmørkt i rommet, så kan jeg ikke se deg i det hele tatt. Nei, men kan du lyse gjennom deg med en lommelykt? Ja, det kan du. Okay. Nei, det kan du ikke. Jo, du kan... Kan du ikke lyse gjennom deg lommelykt, da er du ikke usynlig i det hele tatt da? Ty. Man kan lyse, men lyset kommer bare 50% gjennom. Ja. Så det blir litt mørkt på andre siden, men det blir litt lyst også. Da bare kjøper en kraftig lommelykt. Jeg tror alle skjønner at vi har dårlig med utdanning. Jeg tror det kommer frem så. Kommer ganske godt frem. Ja, ok. Jeg tror ikke folk skjønner det. Nei, folk skjønner ikke det. Hva gikk vi for der? Da gikk vi... Jeg går for halvveis. Hvis jeg kan lande overleit, så er det greit. Selvfølgelig kan du lande overleit. Da lander jeg på den. Ja, og du går for usynlig? Halvveis usynlig, ja. To på halvveis og en på usynlig? Nei, en på halvveis usynlig og to på halvveis flyvere. Det var det jeg mente. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24 timene, som vi alltid gjør i cirka dette tidspunktet i dette programmet hver eneste dag. Og Tore Sagen, jeg synes at du skal få lov til å begynne i dag. Ja, det tror jeg du gjør veldig klokt i, for jeg har opplevd helt fantastiske ting de siste 24 timer. Neida! Jo da, for i går så var jeg og spilte fotball. Tusen takk for det, og det som skjedde da var at dette var jo med flere habile fotballspillere, og mitt lag gjorde det meget bra, og det var mye takket være meg, for jeg skårte hele 7 mål. Nei, det ikke sant! 7 mål i løpet av fotballkampen, og jeg vil bare nevne at et av de var på hælen, og et av de var på hodet. Og et par av de var ren flaks, fortalte du meg i dag. Ja, et par av de var noen som druset til deg, så gikk den via deg innmål. Nei, det skjedde ikke, Alt var med overlegg, alle målene var med overlegg. Du prøvde å score. Ja, og det klarte jeg. Ja. Fantastisk. Så gøy da, og så, hva skal jeg si, så beskjeden du er. Hva mener du? Nei, da, altså, jeg synes ikke det er noe rart å... Det går an å være sånn, jeg spilte fotball i går. Åja, så kunne vi spille, så spennende, Tore. Skårte noen mål da? Ja, jeg skårte faktisk noen mål. Jeg synes at det er alt for mye beskjedenhet her i dette landet. Nå må vi begynne å være litt mer kontinentale og ta æren for det flotte vi har gjort. Ja, og du har gjort noen flotte ting. Du har skapt glede for alle på laget ditt. Ja, og ja, mens da ergrelse på det andre laget. Ble du løftet opp av de andre og kastet rundt? Nei, det var bare små hyllesterop. Bra! Kjempebra! Det var ikke sånn at dere sprang en klynge og klemte hverandre? Nei, vi sprang ikke klynge sånn på... Etter målskåringen, ja. Nei, vi sprang aldri klynge. Men sa du sånn, bra Thor! Du kjenner jo ikke alle de så godt som du spiller sammen. Ja, de tror at jeg heter Thor? Ja. Neida, det virker... De bruker ikke så mye fornavnet når vi spiller. Bra Sagen! Nei, jeg bruker ikke navnet i det hele tatt. Bra, du. Ja. Bra, du med en gråmelert hetejakke. Ja. Ja, akkurat. Det hadde jeg ikke på meg da. Nei, vel. Det var dumt. Bra, du, jeg synes det er kjempebra, Tore. Ja. Det var det jeg hadde å fortelle da. I tillegg har jeg dratt meg lett forkjølelse, kan jeg fortelle? Ja, det hører fantastisk. Vi. Det er sånn som skjer det nå. Selv om du blir varm og spiller fotball, så må du ha nok klær på deg. Jeg skjønner det der prinsippet der, har jeg aldri skjønt. Hvorfor skal man ikke ta på seg klær når man er kald, og ikke når man er varm? Du kan lære fra min fotballkarriere, da jeg spilte fotball da jeg var litt yngre. Da fikk jeg utdelt snowyoggers av mutteren til å spille. Det var lurt, ja. Sånne høye, sånne med en sånn borrelås øverst. Med brodd, eller? Nei, det hadde ikke kommet den da. Jeg hadde brodd, det er sånn du kunne så innfellbar brodd. Ja, det var lurt det. Ja, det var det. Det var dumt på parkett. Jeg kom opp virksomhetsbakke, jeg da. Ja, ja men kjempehistorie, Tore. Bjørte Paul, noe å dele med lytterne? Ja, jeg var hjemme i går, og så så jeg på TV Norge sitt program Norges Herligste. Ja, med Elvis-brødrene. Ja, tenk på Elvis-brødrene. Ja, Elvis-brødrene. Ja, jeg tror det Elvis-brødrene. Ok, ja, der besøkte de en NRK-ansatt, tekniker som heter Knut Motsfeldt. Ja, han kjenner vi også til. Ja, han har jo fest hver eneste tirsdag. Ja. Så han festet i kveld, da? Ja, det har han faktisk. Super tirsdag, vet du? Ja.
Han påstod at når han ikke hadde ferie, så drakk han seg dritings 4 dager i uken. Når han hadde ferie, 7 dager i uken. Men det var ikke det som var det viktigste, men det som var det morsomste, synes jeg, og det viktigste, var det at han hadde, han er jo tekniker, så han kan jo redigere. Samme som meg? Så han, ja, rett og slett. Dere er jo så samme avdeling, dere. Ja, vi er jo samme type, vi. Så han hadde redigert sånn egen CD med seg selv når han promper. Som en CD full av promp. Mm. Og blant annet så hadde han prompet her på jobb. Han hadde vært i den store, flotte marmortrappen som ligger rett bort forbi våre kontorer. Ja, og der feis han med den fantastiske etterklangen som vi vet der er i den marmortrappen. Det, det. Der borte. Ja, det var rett og slett nesten kunst. Og det må bare tenke på det at han er en kollega også, synes jeg er så fantastisk. Ja, men synes ikke du det at cirka halvparten av de som er med i det programmet, Ylvis-programmet, burde beskyttes mot seg selv? Så som for eksempel Motsfeldt, som ikke drar et kamera inn i den leiligheten hans. Det er klart at han eller mange av de som er i det programmet, er jo psykiatriske tilfeller, som han egentlig ikke burde lage TV-underholdninger av i det hele tatt. Ja, men det er ikke Knut, det er ikke Knut. Han har ekstrem selvironi. Jeg er enig av Knut. Knut tåler det. Ja, det tror jeg også. Ok, kanskje Knut tåler det, men jeg har sett et par andre der som bor blant annet på en søppelhev, og som spiser jord. Ja. De har ikke noe på TV-en å gjøre. Nei, det medfører riktighet. Det medfører riktighet, ja. Mm. Men ellers, kjempebra program. Ja, veldig bra fortalt av deg. Altså. Tusen hjertelig takk. Ja, kjempebra fortalt, faktisk. Ja. Jeg synes det var liksom gøy å høre for en gang skyld. Ja, så var det liksom, du kom fort til poeng og sånn. Ja, veldig, veldig voksen. Mm. Jeg ødela ikke humoren i programmet. Nei, det har du ikke gjort for lenge nå. Jeg ser du konsentrerer deg veldig. Du sitter helt forknytt og prøver å ikke ødelegge humoren i programmet. Det er veldig bra. Personlig så gikk jeg på en kulinarisk smell i går. Nei, så fantastisk spennende. Ja. Skal vi klappe? Nei, jeg må ikke klappe for det. Jeg skulle prøve retten dim sum, altså den kinesiske retten dim sum. Eller konseptet. Det er en slags kinesisk tapas, men det er på langt nær så godt. Det er slim, det er forskjellige kjøtt og sjøretter pakket inn i slim, som du da skal spise. Og så skal man si, dim sum, det er den nye trenden. Kjempegodt. Like godt som sushi. Det var smakt helt jævlig. Det er det jævligste maten jeg har spist, og det beklager til, eller beklager til de som drev den restauranten. Det har ikke noe med dere å gjøre. Det har noe, det har med de å gjøre. Det har noe med meg å gjøre. Ja, hvis, ikke de har helt, altså hvis de har helt slim over maten din, så synes jeg at de har noe med dette å gjøre. Nei, men det var ikke helt slim. Det var pakket inn i slags seig slim. Så det var overleggslim? Det var slim overlegg, ja. Det er helt klart planlagt slim fra deres side. Vil du bare slå fast en gang for alle at kinamenn ikke kan lage tapas? Det var kvinner som lagde denne gangen. Kina-kvinner kan ikke lage tapas. I hvert fall ikke som jeg liker. Men jeg liker jo kinamat da. Sichuan fra Sichuan-distrikt og så videre. Du foretrekker det distriktet selvfølgelig. Ja, og ikke dim sum-distriktet. Nei. Hvis det er et distrikt, da, det vet jeg. Jeg liker kjempegodt sånn Kina og sånn sjokolade. Både som rull og bar. Nå holder du på å ødelegge humoren igjen, du hører det. Ja. For nå prøvde jeg å snakke litt alvorlig om noe jeg ikke liker, og så kommer du med sjokolade-Kina. Ja. Folk skjønte den linken for lenge siden. Ja, ja. Tenkte på det de også, men de trengte ikke å si det. Mm. Ja, vi har i hvert fall delt litt fra våre liv. Jeg har lyst til at dere som hører på skal, ikke nødvendigvis dele fra deres liv, men del tips og triks. Ja. Ting dere kan, kanskje dere sitter på kompetanse som dere har opparbeidet dere gjennom utdanning eller arbeidsliv, eller bare fra speideren. Mm. 1987 koder av resepsjon. Det er noen som skriver her at det er Ylvis-brødrene, men jeg er nok ganske så skråsikker på at det er Elvis-brødrene. Ja, Elvis-brødrene tror jeg det heter. Mm. Jeg tror det heter Bård og Vegard Elvisåker. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. For helvete, og velkommen til Rock On! Wow! Et program for deg som liker rock, digre deier og mørke krefter fra helvete. Nærmere bestemt han, Søtten! Nok prat, her er det mer rock! Wow! Wow! Rock on! Wow! Med andre ord, det er tid for det vi populært kaller en konkurranse for dere. Ja, jeg skal spille en smakebeats fra det jeg vil kalle en legendarisk guttarist. Og så vil jeg komme til å stille et forrykkende spørsmål til den av dere som kommer til å ringe inn til denne konkurransen da. For helvete! Wow! Hør på dette her! Thank you.
Ja, fantastisk kvejande flott spilte der. Og vi har med oss en lytter. Ja, hallo. Hold kjeft. Ja, og vi skråstrek jeg spør nå. Hvem var det vi hørte spille her for dere? Det var han Eddie Van Halen. Ja, ikke helt 100% riktig. Jeg tror faktisk at det uttales Eddie Van Halen. Så det var grevla synde der. Det var close but no cigar. Hæ? Hva sa du? Hold kjeft! Wow! Du får noen premie, eller? Ja. Du får et reisegavekart. Stiligt! Hvor kan jeg reise da, henne? Der står her at du har vunnet en tur til helvete! Wow! Ja, som en hyllest til han Jimi Hendrix, som var grævla tøff i trynet og tände på gitaren sin, så skal jeg i dag tenne på studio. Ja, ikke noe voldsomme greier altså, men bare en liten hyllest. Wow! Så takk for i dag, og see you in hell altså. Skal bare se om man kan få litt fyr her. Sånn ja! Wow! Stilig! Sånn, nå holder det. Shit altså! Ah! Kom, altså. Da var det voldsomt. Faen, jeg måtte få tag i brannslukningsapparatet, jeg. Shit, altså. Jeg får sende deg på en plan, ja. Radioresepsjonen. Nei, er det sant? Er det mulig? Ja, vi gjør jo hverdagen mye enklere. Hele greia, liksom. Åja. Vi må også skal begynne å gjøre. Na-na-na. Na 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 Det bra tips altså. Na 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 Tips og triks. Yes. Jeg vil gjerne begynne med et knep som sendt inn av Julien. Hei, Julien. Jeg tror det knepspalten vår, den kommer ikke før 2009. Ja, knep og triks er vel mye av det samme. Ja vel. Hvis man for eksempel slåss, så sier jeg har et veldig lurt knep, eller jeg har et veldig lurt triks som gjør at jeg kan vinne slåsskampen. Sier du det? Ja, det sier jeg. Midt i en slåsskamp så sier du, unnskyld, jeg har et veldig godt knep. Nei, men hvis jeg kommenterer en slåsskamp da, så sier jeg det var et bra knep, eller det var et bra triks. Har du gjort mye kommentering rundt slåsskamper? Ja, det blir på hobbybasis i så fall, men ja, det har jeg gjort. Ja, vel. Det fra Julie. Hei, Julie! Hei. Hun skriver, hvis du har en klokke med visere, altså en analog klokke, en digital analog klokke, eller en ren digital klokke, og peker på ren sol... Ren digital klokke går vel ikke? Nei, digital med visere, da. Ja, for det, det ikke en ren digital klokke. Nei. Bare si en vanlig klokke med visere, da. Ja, en vanlig klokke med et ur, ja. Mm. Ja. Og peker på solen med lilleviseren, så er sør midt mellom lilleviseren og 12-tallet. Mm. Og det er jo litt morsom greie å finne ut av når man har gått seg bort i skogen eller i ørkenen. Ja, det er jo det som er litt, det som er akkurat greien her, så det er litt morsomt, for både du og jeg, Tore, har faktisk kompass på klokkene våre. Ja, vi trenger faktisk ikke det tulle greiene. Men dessverre er det jo ikke sånn at alle har råd til en så flott klokke som det vi har, så da må de bruke den gamle metoden som Julie anbefaler. Du har en klokke, en digital klokke, en Casio. Nei, det er en Seiko. Seiko, beklager. Ja. Når er den fra, Bjørte? Den fikk jeg da jeg var 11-12 år gammel. Ja, det ser vi. Så den er da altså 28 år gammel, den klokka. Ja, det sjukt, og den fungerer den dag i dag. Ja, dette ikke noe sånn retro, det ikke noe sånn at du juksa og kjøpt den på Nei. eBay eller noe sånt. Det en ekte dritgammel klokke. Ja. Er det sånn at du har skiftet batterier på den? Ja, det må jeg gjøre sånn, med et par års mellomrom. Så du skifter batterier, ja? Ja, jeg gjør det ikke selv. Jeg leverer den inn til urmaker. Så du leverer den klokka der, 28 år gamle fileklokka, inn til urmakeren for å skifte batterier? Ja. Er det ikke sånn at jeg må komme tilbake 2 dager senere og hente den? Han gjør det mens jeg venter, liksom. Det var veldig bra urmaker. Det er egentlig ikke urmakerkroken i radioresepsjonen. Dette er egentlig tips-triks-kroken. Det er gøy. Det er et godt tips at man kan ha en klokke så lenge, da. Ja, det er kjempetips. Ja, ja. Du kan sikkert få solgt den på eBay for veldig mye penger, da. Det kan godt være, men da vet jo ikke jeg hva klokken er. Nei. Men jeg kan ta et triks. Tips. Prøver du å ødelegge humoren igjen? Ja, men ikke med vilje denne gangen. Nei. Det kommer ifra en 31 år gammel møbelsnekker som hører på oss. Hei, møbelsnekker.
som hører på oss. Ja. Han sier at for å unngå fukt under plantekroken i stua, hvis den plantekroken står rett på gulvet, så foreslår han at vi setter 3-4 filtknotter under den kroken, så blir det lufting imellom kroken og gulvet. Ja, det var lurt. Det er godt vi har noen møbelsnekker der ute som kan hjelpe oss med akkurat sånne triks som det. For jeg har ikke noen planter rett på gulvet, det har jeg ikke. Nei, jeg har hatt planter rett på gulvet, og det blir mye fukt, og det blir da jord, altså fukt fra jorden som slår ned og ødelegger. Jordslag. Ja, men du må jo aldri ha planten rett på gulvet. Du har jo planten oppe i en krukke, og så setter du humoren i programmet igjen. Ja, men du sa jo at det ble jord på gulvet. Du kverulerer bort humoren i programmet. Ok. Det kan være en slags humor det også, men det er for helt spesielt interesserte. Ja. Men jeg har hørt om folk som har hatt plantene rett på gulvet, som har hatt leiligheter der de har... Uten potte, bare som har jord på gulvet. Ja, men de har hatt jord og sådd poteter i leiligheten sin. Dette er det største løgnen jeg noen gang har hørt. Jeg synes det virker jo så mektig populært nå å dyrke marihuana her i Norge. Men den er da ikke dyrket uten potte. Man fyller jo ikke en 20 cm lag med jord i hele leiligheten. Nei, men det er veldig viktig når man dyrker marihuana og har god lufting, både under potten og ellers i huset, så blir det veldig fuktig når du har 500 marihuanaplanter i, la oss si, i kjellerstua di da. Ja, og så må man jo huske å ha det varmt da, når man skal dyrke marihuana. Det går jeg ut fra. Men jeg tror du kunne bare sammen med marihuanaplanter? Ja, det er klart man kan. Men man kan jo bli veldig syk da, hvis man har, puster inn all den fuktigheten hele tiden. Nei, det er ikke noe farlig. Nei. Jeg tror at du kunne også hatt bare jord rett på gulvet, sånn 20-30 centimeter med jord, og så hatt og sådd marihuanaplanter der. Hva skjer med parketten da igjen? Ja, det går fint hvis du bare har et par sånn filtknotter. Tror jeg du har misforstått filtknottprinsippet. Ja, det tror jeg, ja. Men det er morsomt at du prøver, Bjørte. Ja. Veldig ordentlig. Skal jeg ta et tips, eller? Jeg kan godt ta et, jeg. Ja, ok. Det er fra en vaskekone som også er jomfru da, altså stjernetegn jomfru. Det regner jeg med. Jomfru, det drar ikke noe. Nei, det er en kombinasjon. Altså, nei, de har ofte veldig mye unger, sånne vaskekoner, som de egentlig ikke vil ha. Ja. Men hun skriver tips. Når du vasker ned i do med dobørste, lukk munnen. Ja, sånn. Og det har jeg kan kjenne meg inn i det, for jeg har også hatt, når man skal liksom vaske over badet litt sånn kjapt før det kommer gjester, ta en dobørste ned der, og så blir det sånn, oi sånn, da fikk jeg en dråpe med dovann inn i munnen min. Ja, det vil jeg jo egentlig ikke. Men da lurer jeg på, hvor mange ganger må man egentlig trekke ned før det er greit å drikke vannet fra doskålen? Jeg tror du skal vaske den, altså ikke bare du kan ikke trekke ned en million ganger, og så er det greit. Det må jo bli renere og renere jo oftere du trekker ned. Jo. Og hvis du drikker da... Hva slags grense har du på nedtrekk og drikk fra toalettskål? Jeg ville ikke gjort det under 100 000 ganger. Jeg ville drukket ned 100 000 ganger, så skulle jeg drukket rett fra skålen. Og hvis du drikker da, hvis du bruker den dobørstekoppen som... Ja, for det er en kopp. Ja, så må du vaske den nok. Det var 100 000 ganger på den også? Jeg gjør det om hele greia. Jeg vil ha 1 000 000 kroner for å drikke fra den... Oi, da gjør du om hele premisset for hva jeg spurte om. Jeg kunne trukket ned 35 ganger og drukket fra doskål. Bare stikke hunden ned i da, eller bare tatt med hånda opp? Da drikker jeg som en hund rett fra doskål da. Ja, akkurat. Hørte, hvor mange ganger ville du måtte trekke ned før du drikket fra doskål da? Nei, ingen gang. 1-2 ganger. Ja. Rett etter at du har... Ja, og så gjør jeg det for 200 kroner. Men sånn er rogalendinger. 200 kroner, trekke ned en gang og drikke for 200 kroner. Ja. Yes. Da kan jeg ta et nytt tips her. Ja, og det er hvis du for eksempel har begått et mord. Da skriver det? Det er Sverre, han er tvilling. Han skriver Sverre i anførselstegn. Han skriver Sverre i anførselstegn, ja, for han er jo sikkert morder. Han har også gmail-adresse, da kan jo hvem som helst morder ha. Hvilken som helst, unnskyld. Hei, for å fjerne blod fra en kniv. Først vask den i kaldt vann før du bruker varmt. Hvis du bruker varmt vann, brenner bevismaterialet seg fast i stålet, og det vil man jo ikke hvis man har myrdet noen. Nei. Det er veldig lurt triks det da. Det er jo ikke så viktig, for det blodet kommer jo antagelig til den du dreper, og den finner du jo uansett. Jeg ville kaste av kniven, ja. Ja, da, hvor skulle du kaste den kniven da? I havet? Ja, i havet, ja. Ja, det er farlig å kaste i havet, plutselig så er det en fisker som får en kniv på kroken da, vet du. Da skal du ha kanonflaks som fisker. Når er det knivene kommer inn i Oslofjorden igjen? Er det å bite på kroker? De biter ikke, de fester seg. Når du får bunnfeste med snøre, så kan du dra med den kniven, eller en gummistøvle, det hender også å skje. Så har du Sverre vært tvilling. Hva sa du? Så har du hatt Sverre vært tvilling. Ja, det nevnte jeg. Ja. Jeg tror vi skal ta... jeg deler egg også, forresten. Hva da? Hvis du skal skylle en kniv med egg, altså ikke det at... Er kaldt vann best da også? Ja, fordi egg stivner jo til når det er varmt vann. Daven. Det kommer jeg... Det var rett top of mind. Top of mind. Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Post, post, post.
Radioresepsjons postkasse. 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 Jo, gjør det vondt å bli slått med en knyttneve i ansiktet? Eller altså, er det vondere å bli slått med en knyttneve i ansiktet enn å slå noen i knyttneven med ansiktet? Altså, er det vondere å bli slått, eller... Bruke ansiktet som et slagvåpen mot en knyttneve. Skalle noen, altså. Skalle en knyttneve, ja. Å skalle en knyttneve? Ja. Hva er vondest, å få en som slår deg midt på fleisen med knyttneven, eller å faktisk bruke ansiktet da som en slags knyttneve og slå en annen knyttneve? Ja, det var et godt spørsmål, for man tar jo alltid utgangspunkt i at når man skaller ned noen, så får alltid den som blir skallet vondere enn den som faktisk skaller. Ja. Og hva årsaken til det er, det er jeg nærmest ikke sikker. Jeg vet det. Jeg vet det. Og dette er, jeg har aldri skallet eller blitt skallet. Takk for det. Jeg synes det er et skittent triks, og det må være helt grusomt vondt. Poenget er at når man skaller, så skaller man ikke i... Man prøver da ikke treffe kraniet til vedkommende man skaller ned, man prøver å treffe nesen. Ja, man treffer, og når man får slag på nesen, så vet jo alle hvor vondt det er, for det har vel skjedd. Ja, det har vel skjedd, ja. Skjønner du? Altså, men vil det si at hvis du skaller rett i pannen, så vil begge to få akkurat like vondt. Eneste som er forskjellen er sjokket som den ene får, ja, over å bli skallet. Men altså, man er ikke forberedt, ikke sant? Man står gjerne tett opp til hverandre, eller i hvert fall har jeg sett dette på, utenfor utesteder her i Oslo, at man står tett og så er det helt inntil hverandre. Plutselig tar han ene og mokker han andre ned, og da får den andre et veldig sjokk. Så da, det svaret som du da på en måte gir, er at det er mer behagelig å skalle en knyttneve enn å få en knyttneve i skallen. Ja, det tror jeg egentlig er det svaret jeg gir. Jeg kaster meg på den, ja. Bjørte? Jeg tar avstand fra det. En tar avstand, to på knyttneve. Ja, greit. Det er et annet spørsmål her. Har du et der, Tore, som du har lyst til å ta? Ja da, det kan jeg godt gjøre. Det er et spørsmål som kommer fra Ingrid. Hei, Ingrid. Hun er tvilling. Oi, sånn. Kjempebra. Hvis dere måtte ha valgt et narkotikum dere skulle vært avhengig av for resten av livet, hvilke her står det her, så man kan altså velge flere, hvilke hadde dere valgt da? Hvis jeg måtte velge, jeg tror jeg må ha noe som er litt sånn oppesen da, at det er ikke noe som må være noe mer beroligende. For du er ganske beroliget allerede. Ja, men jeg føler jeg er nok sånn slapp og nedpå, sånn at jeg måtte hatt kanskje amfetamin. Jeg har aldri prøvd det, men at... Jeg vil bare si her at i spørsmål så kan man altså velge flere narkotikum, altså en kombinasjon av narkotikum. Apples downers. Ok. Så du kan begynne med noe om morgenen, ta noe til lunsj, og noe på ettermiddagen, kanskje en på kvelden før du legger deg, hvis du legger deg? Hvis du bruker amfetamin, så tror jeg ikke du trenger å legge deg. Aldri? Nei, ja. På et tidspunkt så får man nok. Ja. Nok. Ja. Godt sagt. Jeg tror jeg velger amfetamin. Ja, bare amfetamin. Egentlig så vil jeg slippe å velge noe som helst, men hvis jeg du må... Du må velge noe. Jeg må velge noe, ja. Tore? Nei, jeg velger vel kjærlighet, vel? Forsøk på irriterende humor. Hva heter du? Tore Sagen. Nei, jeg går for heroin, for da slipper jeg at livet varer så immer lenge. Da går jeg tror for adrenalin. Adrenalin, det var morsomt. Ja. Ja, for hvis du får bruke for mye av det, så er det et slags narkotikum, blir det ikke det? Jo, mer eller mindre. Eller jeg gjør det, jeg vet ikke. Nei. Adrenalin eller pott, tenker jeg. Pott, ja. Ja. Hvis jeg må, da. Radioresepsjonen. Ja, god dagen. Vi er tjukkasserne, og vi sitter nå i stua vår her på Gisk og drikker kaffe. Ja, det gjør vi, ja, det gjør vi. Nei, vi er ikke tjukkasserne. Nei, for vi heter faktisk tjukkasserne til etternavn. Jeg er Bjarne tjukkasserne. Og jeg er Birger tjukkasserne. Og mitt navn er Bingo tjukkasserne. Vi tjukkasserne ønsker at Giske kommune skal løsrive seg fra Møre og Romsdal og bli en egen stat. Ja, det ønsker vi. Ja, og i kveld så skal vi gå i tog sammen med mange av våre naboer for å vise at vi skal ha selvråderett her på Giske. Ja, vi skal gå i demonstrasjonstog sammen med rumpesprekkerne. Oh, nei, de sprekker ikke rumper. Nei, for de heter faktisk rumpesprekkerne. Vigdis Gunn og Paul Per er rumpesprekkerne. Så har vi fått med oss underlivsoppviklerne i toget. Nei, det oppvikler ikke i underlivet. Nei, for de heter faktisk underlivsoppviklerne til etter navn. Lisanne og Kjetil Dag, underlivsoppviklerne. Men dessverre fikk vi ikke med oss hjørnesteinsbedriftkrenkerne i toget. Ønsker jeg ikke hjørnesteins bedriftkrenkerne løsrive seg fra Møre og Romsdal? Nei, det svarer. Det var leit å høre. Nei. Det krenker ikke hjørnesteins bedrifter. Derfor er det høyt å faktisk hjørnesteins bedriftkrenkerne til etternavn. Men det som er gode nyheter er at penisforenklerne skal få med seg skolekorpsen i toget.
Nei, han forenkler ikke peniser. Nei, han dirigerer skolekorpset og heter faktisk penisforenklerne til etternavn. Arnstein, penisforenklerne. Ja, det var gode nyheter. Og når vi har gått i tog og vist at vi vil løse det i Giske fra Møre og Romsdal, så blir det fest hjemme hos prostatakreftfilosofikerne. Nei, de filosoferer ikke over prostatakreft. Nei, for de heter faktisk prostatakreftfilosofikerne. Berit Segne og David Finn, prostatakreftfilosofikerne. Ja, da blir det fest med pølser og brus, og konfirmantbefølerne skal spille opp til dans. Nei, det befølger ikke konfirmanter. Birger, faktisk har du befølt konfirmanter to ganger. Å, ser du det? Ja, det ser jeg. Men de heter jo faktisk konfirmantbefølgerne til etternavn. Ja, det gjør det, merkelig nok. Det faktisk et ganske passende navn. Men før konfirmantbefølgerne skal spille dans, skal vaginokontrollørene holde en appell. Nei, de kontrollerer ikke vaginas. Nei, for han heter faktisk vaginokontrollørene til etternavn. Jørgen Birger, vaginokontrollørene. Beklager, Bingo, du faktisk ikke oppdatert. Jørgen Birger, vaginokontrollørene, har trukket seg. Han har skiftet side og ikke lenger for at Giske skal bli egen stat. Men hva skal du ha, Pella? Ja, det blir appell med tissetasserne. Nei, hun tasser ikke på tissene til folk. Nei, for hun heter faktisk tissetasserne til etternavn. Marit Bjørg tissetasserne. Kaffe? Ja! Du hører på radioresepsjonen. Spesial på P3. Tore, Bjarte, noen av dere som har lyst til å starte? Jeg kan begynne, jeg. Ja. Denne kommer ifra Bob Marley's joint og cannabisplantasje. Oi, så kontroversielt. Vær forsiktig med plantasjen deres, fordi de er på utkikk etter de nå. Politiet. Ja, det er det, men kult at noen kan sitte og snekre one-linere i tillegg. Mm-hmm. Hvilken stol kan man ikke sitte på? Vet ikke. Pistolen. Er det om å gjøre det fortest mulig, eller? Nei, jeg tenkte jeg skulle ikke si pi-stolen. Det er veldig bra, det. Ja. Jeg lurer på om jeg skal ta en fra nok en one-liner fra leverandøren Erik Andreasens one-liner-fabrikk i Vennesla. Kanskje den mest trofaste leverandøren vi har. Han skriver, jeg tror at han er alene, hvis ikke han er en stor gruppe, kan det være at han bare er Adendir, eller generalsekretær. Hva kalles det når Terje Schrøder får mer lønn? Terje Schrøder? Er det Schrøder han heter? Jeg tror det. I hvert fall. Kjenner han fra Great Garlic Girls, ikke sant? Vet du hva det heter når han får mer lønn? Nei. Drag Race! Det var kjempebra. Ja, så gjerne. Ja. Jeg skal ta en til, siden det går så sakte. Stenheim, det er egentlig din tur. Ja, jeg vet, det er så mange jeg rekker ikke å... Jeg kan ta den, jeg tar den fra Annelene, ja. Hei, Annelene. Hva heter sjefen på Prior? Jeg lurer Annelene. Det har han ikke. Jeg vet svaret også. Eggleder. Jeg kan ta en fra Joakim i OTBs one-liner-shoppe. Hvilken frukt spiser Osama bin Laden? Rosama? Osama bin Laden. Vet ikke. Talibananer. Ikke Talibananer. Talibananer, det var morsom. Ja. Jeg tror jeg tar en, apropos banan, så tar jeg en som er sendt inn fra bananen. Oh lord. Hei, ja. Banan. Det er, hvorfor burde ikke jenter stå på vannski? Er det noen som vet det? Du måtte ta den av Tore, du er så gær. Er du så sprø? Nei. Ta den her, kom igjen da. Nei, det er fordi de legger seg på ryggen så fort de blir våte mellom beina. Akkurat. Du, akkurat. Ja, den var... Det er ikke noe morsomt, jeg sier ikke at det er så morsomt. Nei. Men det er viktig at de også blir tatt. Den er grov. Ja, det er viktig at de blir hørt, de som lager sånne one-liner også. Er det egentlig det? Det er sånn humoren til folk flest er, vet du. Folk flest, ja. Elsker sånn. Det, våte mellom beina humoren. Ja, ja. Da tar jeg en fra fisk, ja. Eller han heter... Al heter han. Han er fisk. Det passer våt han også, tenker jeg. Han spør, vet du? Ja. Vet du hvorfor satanister sjelden tar bussen? Nei, jeg vet ikke. Det er mye jævligere å gå. Kan jeg ta en fra Robin? Hei, Robin. Han spør, har dere hørt om heismontøren som fikk sparken fordi firmaet skulle trappe ned? Det er en ekte one-liner. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.